Tesla-gründeren Elon Musk jo en av mange oppegående mennesker som driver og forfekter en idé om at vi alle lever i en datasimulering. Og ifølge han er det bare én i en milliard sjanse for at dette er den virkelige virkeligheten. Og jeg har ikke selv tatt denne teorien så veldig seriøst, helt frem til jeg i denne helgen leste at Kari Jakkesson akkurat er kommet tilbake fra en tur til Syria, hvor hun skulle danne seg et bilde av situasjonen i det krigsherja landet. Og Jakkesson har dannet seg et bilde, ja. Hun forsvarer blant annet Assad-regimet fordi soldatene hun møtte der var vennlig og varm i blikket. Og hvem er ikke villig til å overse småting som tønnebombing av barn, så lenge det gjøres med et varmt blikk? Jakkesson anklager så hjelpeorganisasjonen Hvite Hjelmer for å være terrorister, og kritiserer Leger Uten Grenser for å være naive løgnere. Og hvem skal man tro på her? Jeg mener, skal man høre på heroiske hjelpeorganisasjoner, eller skal man høre på aerobic-instruktøren fra TV 2? Jakkesson oppfordrer også utlendinger i Syria som ikke er invitert til å slutte å lage så mye bråk. Men hvem inviterte så det her trikotkledde nautet av en livsstilsmotivator? Jo, hun reiste dit på egen hånd. Ingen inviterte hun. Hun reiste dit på eget initiativ, og dette beviser en gang for alle at hvem enn som konstruerte denne datasimuleringen, i hvert fall verdsette ironi. Og hvem hadde trodd det at provokatøren og konfliktmakeren fra Kjendisfarmen skulle tre inn i rollen som diplomat i Syriakrisen? Og hør her, jeg varme minner av oss som tenåring har begått ganske manisk manuell selvtilfredsstillelse til Kari Jakkesson sin treningsvideo. Dette er ikke noe jeg er stolt over, men det blekner jo i forhold til den skammen vi som nasjon burde føle over at dette vakuumet av et intellekt i det hele tatt har tatt opp plass i Syria. Og hvordan en marginal pulsøkning jeg fikk av å blodrunke til hennes akrobatikk på 90-tallet, det blekne i forhold til det blodtrykket jeg fikk da jeg leste denne saken. Kari Jakkesson i Syria, det var virkelig det landet trengte, som det ikke er jævlig nok der fra før. Det eneste lyspunktet jeg kan tenke meg er at den syriske befolkningen nå tenker, vet du, vi lever kanskje i et helvete på jord, men det blir det minste hakket mindre ille straks det klinisk hjernedøde krølltoppen forlot dette landet en gang for alle. Ukens kaktus går til Kari Jakkesson for at hun får meg til å betvile at virkeligheten faktisk er virkelig.